Nettpatruljen har de siste ukene vært ute og patruljert på internett. Vi har vært på Snapchat, Instagram, DLive, Discord og mange andre steder på internett. På vår vei så har vi kommet over ganske mange kule memes. Så denne uka så tenkte vi at vi skulle gjøre noe litt annerledes. Og her så ser dere et bilde som vi tenkte vi skulle bruke. Og vi inviterer dere til å lage en meme av dette. Så vær kreative og tenk ut hvordan du kan lage en morsom tekst eller meme av videoen. For å delta i konkurransen så kan du legge ut bildet ditt på My Story på Instagram og tagge nettpatruljen_kripos. Eller så kan du legge ditt bidrag i tråden vår som vi har laget på Reddit. Vinneren av konkurransen får selvfølgelig noe kult politimerch. Vi ønsker oss også som vanlig tips. Har du noe som vi trenger å vite om, så kan du tipse oss i de vanlige tipskanalene. Og vi er tilbake neste tirsdag.